Spiller den seg fint ut, Magnus har kommet fort gjennom midtsonen og legger den opp og kommer den der igjen, og kommer Johansen! Og så det 1-0 til Magnus Star med spiller nummer 50, Stefan Ratetschak, og en sjokkåpning for Magnus Star. Her går det fort gjennom midtsonen, her kommer skåringen. Pang opp i nettaket. Se på dette her. Det akkurat det vi snakker om. Kommer Brynnesveen. Ja, kommer seg forbi. Nei, gjør ikke det. Han hadde en bra... Åh, så det skåring! Jones får Stjern vel ut av ingenting. Og den var vel viktig for Stjern. De hadde ikke noen god periode nå. Det var Niklas Jones som setter den inn. Var det ikke mellom bena på Idolfsrå. Kommer litt ut av ingenting bak der, og Stjern har slått tilbake. Det Tommy Hansen som legger den ut i midtsonen. Bra gjort av Stjerns keeper. Jesper Hol, frekkpassing opp på blå. Kommer det mer? Og for en scoring av Konglerud Star, og for en passning av Jesper Hol. Tredden helt oppi. Bra passing av Danielsen. Der kommer Backman inn foran Aydov. Så legger han den elegant i mål. Og så enkelt kan det gjøres. Så enkelt kan hockey gjøres. Passing fra dypet opp til Backman. Få på seg Magnus han spiller. Blir tatt ulovlig og blir en avventning. Men han setter den pucken i mellom bena på Idov. Han kommer passe opp. Bra jobb av Backman da, som leverer igjen. Den kommer til Danielsen. Prøver han en frekken til Vennersen, som kommer inn alene mot Ida. Og så det Stjernen som tar ledelsen her i Fredrikstad 2-1. Etter en glimrende passning fra Saksrud Danielsen opp til Vennersen, som gjør en veldig bra enkeltmannsprestasjon her. Se her! Inne mangler du droppen. Finsson. Kommer de inn foran. Se på dette her da. Se på dette her, så kommer de tilbake. Dette her er ikke bra forsvarsspill og keeperspill av Stjernen. Det er for enkelt å slippe inn sanne mål om man skal ha håp om å vinne hockeymatch her. Du kan se fra droppen her. Her kommer den. Her er god gammeldags lumpe. De kommer, skrå vinkel Jesper Hål, og får en skåring av Jesper Hål! Han trer den fra skrå vinkel, er det mellom bena på Tommy Johansen. Det bør vel være keepermat, og Magnus Star leder 4-3 i Fredrikstad. Backman, og så skyter Slavarte! Sitter den helt oppe i krysset, så slår hjemmelaget tilbake i overtall. Nok en scoring helt oppe i redet. Det var vel Slavata, bare passning fra Backman da. Den skal vi få se på. Backman der, Slavata. Helt opp i motsatt. Spørs om redningsprosenten til de to keeperne er på det øverste nivå. Filer på det. Stjern har ett minutt igjen av sitt overtalsspill. Skyter venstre. Og så setter han den i lengste hjørnet for Eidoff. Den tror jeg han blir overrasket over. Og de får en åpning etter 14 sekunder her som de bare kunne drømme om. Der kommer Vennerstrøm. Pang! Lengste hjørne. MS vender opp med en gang. Nå gir de ikke særlighet. Skyter dem. Og så kommer Magnus Star tilbake. Og så er det 5-5 i Fredrikstad. Har du sett på maken? Se på den her. Drar seg inn foran. Ned i lengste hjørne. De har ikke vært keepernes aften, for å si det på den måten. Da får Magnus Star ut på en ekstra spiller selvfølgelig. Kan ikke spille 3-2. Det var ikke offside, det var på håret. Skyter Magnus Star! Og så vinner Magnus Star på 17 etter 14 sekunder. Hvor det lukta offside her. Stjernespillerne stoppa opp. Og
Ja! Vi skal se på skåringen. Den der vel I offside, tenker jeg. Det hva gjør dommerne nå? Skal de se på video? Vi kan se på det en gang til. Der kommer den. Der den innenfor. Ja! Den den ja, vanskelig for oss å sitte her og se på reprisa. Ja, skal vi se om det offside. Vi skal se. Ja. Det store uenigheter her I Stjernehallen nå. Stjernen vil ikke gå ut og takke på kampen. Det jo... Ja. Skal vi se en gang til da. Det spørs. Om ikke. Jeg vet ikke. Jeg vil ikke ta noen beslutning på det. I forholdet vårt til det som ute på her. Det nok både for I meningene der, tenker jeg.